Flåten fra KrFU-ordet, og Solveig Håtveit Markegard gjør seg klar. Kjære landsmøte, kjære dirigenter og kjære Dagrun. Tusen takk for en fin tale, Dagrun. For første gang i livet mitt så står jeg på talerstolen til KrF sitt landsmøte. Det er et stort øyeblikk for meg, og det er kanskje et ekstra stort øyeblikk for mamma og pappa som sitter hjemme og ser på krf.no. Men grunnen til at jeg står her er større enn at mamma og pappa skal bli stolt av meg. Jeg står her for å minne KrF sitt øverste organ på hvor viktig det er at vi i KrF har et tydelig fokus på psykisk helse. Jeg står her på vegne av gutten på 12 år som har en stor klump i magen hver eneste dag før han skal på skolen. For han vet at der venter det stygge ord, utestengelse og slu latter. Jeg står her på vegne av jenter på 23 år som har slitt med psykiske lidelser fra starten av 10-årene, og som i dag på nytt er lagt inn til psykiatrisk behandling. Dette er to eksempel, men de er eksempel på noe som er ekte og nært både deg og meg. I dag så er skolen en plass der barn og unge bruker veldig masse tid. Da må de trives, ikke mobbes. Vi må få slutt på mobbingen. I KrFU så tror vi på mobbeombud, og vi vil ha mobbeombud i hvert eneste fylke. I dag er også psykiske lidelser økende, og de finnes i ulik grad og ulik fasong. Vi vet at hver femte nordmann føler seg ensom, og at stadig flere unge sliter med angst og depresjoner. Flere har vært lagt inn på ulike behandlingsinstitusjoner, og bruken av antidepressiva blant unge er høyere enn på lenge. Unge opplever et enormt press fra alle kanter, som for mange fører til at de ikke holder ut hverdagen, og mange får en psykisk knekk. Dette er et problem som vi må ta tak i. Barn og unge må få god informasjon om psykisk helse i skolen for å forebygge at en får problem. Vi ser verdien av helsesøstre i skolen. Dyktige helsesøstre og dyktige lærere som blant annet har hatt om psykiske lidelser og symptom på disse i sine utdannelser. Tydelige personer som elevene har tillit til, og som faktisk bryr seg mer enn hva karakter eleven får på matteprøven. For det er faktisk viktigere at ungdomsskoleelever har det bedre, har det godt med seg selv, og ikke slit psykisk, enn at de har toppkarakterer i alle fag. Så er vi i KrF ekstra heldige. For her i salen sitter den statsministeren som fikk mobbetallene til å gå ned. Kjell Magne Bagne Bondevik. Han gikk også foran med å snakke åpent om psykiske utfordringer. Da vil jeg takke deg for, Kjell Magne. Og til alle dere andre, og oss i KrFU, vil jeg si at vi har et stort ansvar for å følge den tråden som Kjell Magne startet, og ta et godt tak i psykisk helse og gjøre det bedre for alle. Takk for meg.